Altså, hva er det du ler av? Har du sovet litt lite? Uff, jeg vet du tenkte på noe. Nå? Så du ikke den gesten jeg gjorde der? Nei, jeg så ingenting. Så du så det ikke? Nei, jeg så ingenting. Jeg så bare fjeset ditt og et lurt smil. Jeg bare hermet etter når jeg så på den TV-serien. Men du tok ikke hit. Oi! Oh my god, Lili. Åh, hei. Er du trøtt? Nei. Øynene kjennes ut som de har vært i brann. Oi! Hva? Oh my god, det var varmt det der her. Jeg røyker litt. Slokk flammen her. Oi, oi, oi. Jeg melder meg å skrive her på hva jeg vil. Veldig good. Ser du noe? Jeg var så vidt rennen min her. Vet du hva jeg har julenisse? Nå skal vi se her. Dette for det. Herregud, jeg har akkurat hørt det. Du har sikkert ikke fått meldinga ennå. Ja, men herregud da. Oi. Så hva er for noe, vet du? Det burde ikke ha fyrt i. Det er størt. Det er kaldt. Skulle ikke du røyke? Jo, det skulle jeg. Hadde du glemt det allerede? Ja. Hadde. Så skulle du snakke til meg til klokka 11 hvis du bare kjefter her på det. Men jeg var jo våken. Lå der og vifta med hanen. Jeg kjefta på den. Det er ikke så godt når du har røkt 40 døgn før, altså. Oi. Det blir litt sånn gående i halsen, men det får bare være. Kan jeg sette dette på når du er der, da? Ja. Sikker på det? Hæ? Ja. Du virkelig ses, ja vel. Ja. Lynette found that dating Tom's boss. If I asked you to have Tom work a few nights this week, you'd do it? You just say the word. Had its advantages. I'm sending Tom.